Tu viens pour ton frère? Seg pause, og da det kanskje på sin plass å gi en oppmerksomhet til våre sponsorer igjen. Årets generalsponsor for Jevnaker fotball, Sparebank 1, ringer ikke Haderland. Hovedsponsorer, Glitre Strøm og Energi, Tømremester G. Seteren, GIFs egne budbiler og Ring Blad. Utstyrsleverandør, det Nike. Leverandør av den vaffelrøren du kan kjøpe, vaffler om noen få minutter i kiosken, det Storgata 9, Landhandleri og Delikatesse. Jevnaker går opp i ledelsen 1-0, målskårer nummer 6, Sindre Haug Langli. Side.